I 30 år har World Watch List preget åpne dørers arbeid og gitt oss et bredt bilde av forfølgelsen av kristne rundt om i verden. Den har sørget for at hjelpen kommer til dem som virkelig trenger det, gitt viktig kunnskap til prosjektene våre, inspirert til engasjement, gitt håp til forfulgte troende. Det som begynte i 1993 som et enkelt spørreskjema for å samle informasjon om arbeidet vårt, har vokst, blitt utviklet og foredlet. Rundt 1997 begynte vi å dele World Watch List med resten av verden. Den begynte å skape overskrifter, genererte støtte, den styrket bønnearbeidet og gjorde oss mer frimodige i å fremme de forfulgte sak. Den har løftet religionsfriheten høyere på dagsordenen og gitt innspill til politiske myndigheter. World Watch List har hjulpet den globale kirken til å stå sammen med våre brødre og søstre. Vi har lyttet til historiene deres og forent oss med dem i bønn. I dag når World Watch List 100 000 av mennesker hvert år over hele verden. World Watch List er midt i hjertet av åpne dørers arbeid for og med forfulgte troende. Den rangerer hvert år de 50 landene der det er farligst å være en kristen. Akkurat nå er det flere kristne som lider under sterk forfølgelse og diskriminering enn noen gang siden World Watch List begynte. I løpet av disse 30 årene er islamsk undertrykkelse blitt mer omfattende og mer voldelig. Kristne samfunn blir utsatt for alvorlige angrep fra en rekke jihadistgrupper. Konvertitter betaler en høy pris, og det er ofte deres egne familier som utfører de såkalte æresdrapene. I Kina har statlig overvåkning vokst fram med bruk av kunstig intelligens for å overvåke kirker. Dette er en skremmende ny form for digital forfølgelse. I flere land hvor de kristne utgjør en liten minoritet, er det frykt for at kirken kan være på vei mot utryddelse. Det skjer i Afrika sør for Sahara, i Midtøsten og i Asia, hvor ekstrem forfølgelse driver kristne bort fra sine hjem. Men til tross for alt dette, vokser Guds rike. Takket være World Watch List har vi hørt historier om lidelse og blitt inspirert til å be. Kristne over hele verden blir med og støtter, slik at ingen som blir forfulgt skal stå alene. Og på grunn av slike som deg får troende som bor på steder hvor det er farlig å være en kristen, hjelp til å være modige, besluttsomme og sterke i troen. Men noen snubler og faller. Også de vet at de ikke står alene. I 30 år har World Watch List kastet lys over forfølgelse av kristne. Hvis du har lest den, bedt deg gjennom den, handlet på den, tusen takk! Åpne dørers visjon er at ingen kristne skal stå alene i forfølgelsen. World Watch List, dine bønner og din støtte vil fortsette å virkeliggjøre denne visjonen. Les listen. Del historiene. Stå sammen med dem.